Oss høyrer springleikje fra Gulbrandsdalen. Gulbrandsdalen har fostret mange bygdekunstnere gjennom tiden, og det har vært skapt mye vakkert, både i treskol, i måling og billedvevna. Men ikke minst har vel tonkunstneren, spellemenn, sett sitt preg på bygdekulturen her. Det finnes den dag i dag mange spellemennsslekter der musikken har gått i arv fra far til sønn gjennom mange ætterlig. Og musikken, det har først og fremst vært springleiken. Hvor mange ulike springleiker som finnes, er det vel ingen som har tal på. Men de har på en forunderlig måte greit å overleve. Og kanskje har de overlevd nettopp for det at de har vært brukte. For der springleiken gikk fyri, kom springdansen etter. Springleiken i Nørdre Gulbrandsdalen, når stordansere er frempå, når tvaut og de rette er frempå, er vakreste dansen jeg vet, sa dikteren Olav Aukrust. Just fordi det er en rytmisk sammenheng til sterk hog og sterk hegding. Springleiken har vært brukt over større deler av dalen, men i dag er det helst til de nørdre bygda hos finnen i obrotte tradisjon. Vi skal nå få se springdans fra tre av disse bygdene, fra Vågå, Lom og Skjåk. Vi skal da legge merke til at det er med musikk og dans som det er med språk. Hvor bygd har sin egen variasjon, sin egen dialekt. Det kommer frem til de at det er forskjell på turom og snuingom, men kanskje enda mer kommer det frem til rytme og dom. Ja, stundom kan det være slik forskjell innen samme bygde til smør, at folk fra Eigren ikke greier danse etter spellemenn fra andre kanter til bygden. Det er musikken som biter danseren, men samtidig gir en også fridom til individuell utforming. Og hver danser har nok sin måte. Fra Vågå vil oss nå få se Ragnhild Hauge og Olaf Sande som danser. Hans Hole spiller bassleiken, en springleik som oss vet Edvard Storm kjente og brukte til tone på eit og dølavisom sine så tidlig som på 1700-tallet. Dansen er sett sammen til tre deler, vending, løsdans og rundsnu. Disse kommer alltid i sommer rekkefølge, men det kan være stor variasjon på danset så ulike dansere, og samme danseren kan også variere fra gang til gang.
Greinbygde åt Vågå er Lom. Nogen stor forskjell på danse i disse bygdom er det ikke. Oppbygging er stort sett den samme, men oss legger merke til at med gutten i Vågå snudde på vinstre fotet og jenta på høyre, så er dette omvendt i Lom. Før i rundsnue slefte gutten i Vågå jenta på høyre siden sine til løsdans, men så danset han seg selv fremme mot, og tau at med vinstre hånd. I Lom slipper gutten jenta på vinstre siden sine, og tau at til rundsnu med vinstre hånd. Og ser hun Gudrun og Rudolf Vågåsar dansa, spillmenn enn hans primi. Så skal vi få se springdans fra Skjåk. Skjåk er den vestligaste av disse tre bygdom, og her finner oss vendinger i danser som kanskje Lom eller Vågå har. Rytma er friskere her eller i de andre bygdom. I Skjåk snur gutten på vinstre og jenta på høyre fotet, slik som i Vågå. Det blir således sagt at skal en kar fra Skjåk og Lom på dans, så liten dans ihop med andre kare, for kvinnfolket greier en ikke snu ihop med. Det er jo Borgil Plassi og Lars Spærstad som danser, og hans hole læt. Oftast var det fullt på gulvet når springleiken ble låtet. Her ser oss folk fra Vårdal i Lom dansa, og hans primi læt. Thank you.